Takk, president. Jeg tror ikke jeg trenger å gå mer inn i grusomheten som ligger i en del av det temaet vi snakker om her. Det er godt beskrevet av de forutgående talerne. Og selvfølgelig så tar Høyre avstand fra alle former for overgrep, også mot dyr. Men her er Høyre på linje med regjeringens vurderinger. De sier jo at dette er på vei, og dette skal komme. Og statsråden har vært forbilledlig tydelig på at dette er noe som jobbes med, senest i offentlig debatt. Og med bakgrunnen av det da, så har vi valgt å ikke stemme for et anmodningsforslag. Det er det vi diskuterer, et anmodningsforslag om at det skal legges frem en lov. Det er ikke forslag om å vedta en lov i dag, det er forslag om å anmode om en lov i dag. Men siden regjeringen har sagt loven kommer, så er det ikke behov for det. Men hvis vi kunne gjort det om til et oversendelsesforslag, så hadde det blitt en mye ryddigere prosess. Da hadde vi heller ikke fått et aktivt vedtak mot at Stortinget skulle anmode en sånn lov. Så det kan jo være en henstilling for meg, og jeg tror kanskje at det kan vi til skje i løpet av debatten.